Med ungen sin på mandag, så sier jeg liksom det, men du, vet du hva,
trigga ned trappa, for jeg nesten etter, ikke sant? Fordi at man hadde så lyst til å fortelle, men man hadde ikke visdommen til å fortelle. Men det var det at jeg måtte fortelle. Og det var sånn, så jeg rota jo ned, jeg var jo, da plutselig så gjorde jeg det da som på en måte alle sier at det må du ikke gjøre, for jeg heier meg jo ned på puben, jeg vet du. For der hadde jo jeg sittet og festet og styret, så jeg måtte jo ned og fortelle. Jeg måtte fortelle folka, ikke sant, at jeg har møtt virkelig, altså, hvordan Gud ordentlig her. Virkelig. Så jeg var jo nede på der, og folk sa, hva gjør du her? Skal ikke du være oppi der, liksom? Oppi... Nei, sier jeg, vet, jeg må fortelle. Jeg er nødt til å fortelle det, og det er det jeg har gjort. Det jeg kaller mitt, jeg forteller. Jeg forteller hva jeg ser, og hva jeg hører. Jeg forteller det jeg leser i Bibelen. Jeg forteller, jeg vet, er det noe min rekker? Er det bedre da? Ja, ok. Og det er liksom, du trenger ikke å ha fått 8 engler på besøk før frokost for å fortelle om Jesus. Du trenger ikke å ha hatt liksom enorme oppenbaringer hvor Jesus kommer og skriver i panna di, du er utvalgt og kalt. Du trenger ikke det. Du trenger bare å ha et hjerte som ønsker å fortelle hva om alle hans velgjerninger. Du trenger det. Og jeg vet ikke om jeg er noe kalt. Jeg sier, ja, hva er du da? Ja. Hva er jeg? Ja. Evangelist, kaller de meg. Jeg vet ikke om jeg er evangelist, jeg har ikke anelse. Det høres sikkert fint ut da, imponerende, men jeg vet ikke om jeg er det. Og noen sier at jeg har en sånn liten lærerårer, og da tenker jeg, hva er det? Ja, er du lærer? Nei, tror du ikke det? Ja, men, og noen sier liksom, åh, du er profet, og tenker, kjære venn, ikke 3D når du hører på meg da. Da mener de, kjære, slutt å putte mennesker i en boks. La de få lov til å bare gi det Jesus har gitt. Så om du trenger en titel, ja, jeg bruker meg noen ting om du har en titel. Det er samme for meg, det er fordi at du må leve Jesu livet. Du må bare la ha få lov å inspirere hele veien. Og vi blir jo så imponert, at åh, jeg har sett Jesus. Åh, du må være så heldig. Nei, jeg trenger ekstra mye nåde. Rett og slett, altså jeg trenger kanskje mer nåde enn dere som faktisk er litt sterke i troen. Jeg trenger å se litt. Jeg vet ikke. Har ingen anelse. Men, jeg har lyst til å dele ordet da. Og jeg tenker, igjen som jeg sa i går, jeg har så mye jeg har lyst til å dele, for denne boka er altså så rik. Altså når man leser skriften, innblåst av den hellige ånd, når man har fått den hellige ånds briller på, og leser skriften, så er det sånn at man blir sånn, man spiser, det er sånn honning, og det er sånn, tenker, ja, det er fint for deg det jeg får, det er bare tørt det jeg har, ja da, men det er likevel så virker det, det virker, Guds ord virker, så du som har finnet fram Bibelen, så jeg tenkte da, jeg må jo velge noe, jeg er nødt til å velge det, så jeg kunne jo lest hva som helst, alt hadde vært helt nydelig, men jeg har lyst til å snakke om den samaritanske kvinnen i Johannes 4, Mens du leiter deg til Johannes 4, så var det sånn, liksom, dette med dette kallet da, for jeg spurte jo Gud, ikke sant? Jeg sa dette, hva skal du bruke deg til for? Det er litt lurt å spørre da, for det er jo bare greit å spørre ham, for han har liksom litt oversikt. Og så sa jeg til ham, liksom, for jeg kan jo ingenting. Altså, for å være helt ærlig, altså, jeg skulka meg gjennom ungdomsskolen. Jeg hadde ingen, altså, fordi at jeg levde i et kaos. Jeg hadde ikke noe utdannelse, jeg hadde ingenting, jeg hadde, altså alt var bare rot i livet, jeg kan jo ingenting. Og alle disse flotte folka, de legger ut om det, de har teologisk utdannelse, jeg kan jo ingenting. Og jeg la ut, jeg sitter med håpet i hvert fall 45 minutter og forklarte Gud hvorfor jeg ikke kunne brukes til noe som helst. Og jeg pratet ganske ivrig på det, og så stopper han meg, han sier det, han endelig får inn et ord. Og så sier han det at, jo, du kan en ting. Og da, du kan prate. Du kan prate. Det er kallet mitt. Jeg kan prate. Samaritanske kvinne. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Ja, vi har ikke noe der. Vi tar fra deg skjeen min. Så tar vi sammen igjen. Da nå Herren visste at fariseerne hadde hørt at Jesus vant flere disipler og døpte flere enn Johannes,
enda Jesus selv ikke dette med disiplene hans. Da forlot han Judea og dro hjem til Galilea. Han måtte da reise gjennom Samaria. Han kom da til en by i Samaria som heter Sykar. Den ligger i nærheten av det jordstykket Jakob. Der var Jakobs brønn. Jesus var trett etter vandringen og satt nå der ved brønn. Det var omkring den sjette time. Da kommer en kvinne fra Samaria for å dra opp vann. Jesus sier til henne, gi meg å drikke. Disiplene hans var gått inn i byen for å kjøpe mat. Den samaritanske kvinnen sier til ham, hvordan kan du, som er jøde, be meg, en samaritansk kvinne, om å få drikke? Jøder har nemlig ikke omgang med samaritanere. Jesus svarte og sa til henne, kjente du Guds gave? Og visste du hvem det er som sier til deg, gi meg å drikke? Så hadde du bedt ham, og han ville gi deg levende vann. Kvinnen sier ham, Herre, du har ikke noe å dra opp vann med, og brønnen er dyp. Hvor har du da det levende vann fra? Du er da ikke større enn vår far Jakob som ga oss brønnen, og selv drakk av den, og likeså hans sønner og budskapen hans. Jesus svarte og sa til henne, vær den som drikker av dette vannet, blir tørst igjen. Men den som drikker av det vannet jeg vil gi ham, skal aldri i evighet tørste. Men det vannet jeg vil gi ham, blir i ham en kilde med vann som veller fra til evig liv. Kvinnen sier til ham, Herre, gi meg dette vannet så jeg kan slippe å tørste og gå hit for å dra opp vann. Og han sier til henne, gå og rop på mannen din og kom så hit. Og så svarer hun at hun har ingen mann og så videre. Og så vet du historien, hun satte fra seg vannkrukka, hun løp inn i byen og evangeliserte, rett og slett. Vi kunne sikkert lest hele, men de fleste av dere kjenner historien. Denne historien den maler i hodet på meg igjen og igjen og igjen over hvordan Jesus gikk utenom det vanlige. Han gikk til Samaria. Altså, her ser vi allerede der at hedningene var inkludert. Altså, jødene forstod ikke at hedningene var inkludert i frelsesplanen, og de forstod det nesten ikke før Paulus kom. Men allerede her så ser vi at Jesus han gikk til hedningene. Og der var jo Jakobs brønn og disse tingene, det var jo religiøse ting. Det var masse religion der, masse historie, masse arv, masse kultur, masse sånne ting. Og de hadde visse begreper om Messias. De hadde visse begreper, de hadde hørt om disse tingene, men de hadde ikke kjennskap til det. For de var liksom ikke inkludert da. Og så har vi dette her, Jesus han sitter der, og det undrer meg, fordi at ja, han var trøtt, for han er trøtt i alt. Så han var trøtt, og han satt der, men jeg tror ikke han bare tilfeldigvis, å, her er brød, la oss sette oss ned. Jeg tror han satt der og ventet på henne. Jeg tror dette var et møte som var bestemt fra tidenes morgen. Det var bestemt, hun hadde en avtale med Jesus, men hun visste det ikke. Hun gikk bare sitt daglige. Gjorde sine daglige ting, levde sitt daglige liv. Men akkurat den dagen var fra himmelen utsatt til at du skulle få lov å møte den levende Gud. Og denne kvinnen, ikke sant, vi regner at hun er en synderinne. Hun er egentlig sånn som veldig mange andre i dag. Den du nå lever med er ikke din mann. Du har hatt så og så mange. Du har vært, altså i dag, dagens samfunn, så kunne det like gjerne vært i dag. Folk har hatt forskjellige, altså de har samboere og de var, det er vanlig standard liv i dag, at man har hatt forskjellige, altså det er mange som liksom, de har 5 barn og forskjellige fedre, og det er liksom, altså dette her er sånn, ja, Gud er kjærlighet, og alt er jabba dabba, alt er lov, og, ikke sant? Man har ikke noen begreper om noe som helst, men Jesus møter deg likevel. Det er ikke noe til hinder det, at hun levde som hun gjorde. Det var ikke noe hinder det. Jesus, han satt der og ventet på, tror jeg. Og når hun da kommer, ikke sant, så starter denne samtalen. Denne samtalen, hvor hun da svarer, han kommer mot henne med sin nåde og sin kjærlighet, og hun svarer med religion. Ja, men er du større enn, ja, men har du noe bedre enn, ja, men vi har jo alltid, altså, jeg trenger ikke å fullføre disse setningene,
Og så sier han dette her med dette vannet, og vi skjønner ikke. Ja, men, hvor skal du, du har ikke noe å dra dette opp med, du har ikke noe å jobbe med. Dette her med, og du tenker i det praktiske, hvordan er dette mulig å klage av vann uten at du... Og det man, vi har veldig lett å tenke praktisk når det gjelder det som man vil gjøre. Men Jesus snakker om helt andre ting. Og denne samtalen da, som jeg synes bare så utrolig sterk, så er det den her som, ikke sant... hvor er det vers 10 hvor Jesus svarer og sier til henne, kjente du Guds gave? Kjente du Guds gave? Og visste du hvem det er som sier til deg, gi meg å drikke? Kjente du Guds gave? Kjente du hvem det er som gir deg dette? Hvilken kilde er det du henter livet ditt fra? Hvilken kilde er det du velger å høre på? Hvilken kilde er det? Er det i gjerninger, i gode gjerninger, i religiøse øvelser og de tingene der sånn? Eller er det i noe som er gitt direkte fra en kilde, et oppkomme? Sånn som hjemme hos meg så kaller vi det for oldevann. Dette oppkommet som kommer liksom opp fra fjellet, som bare kommer og kommer og kommer, som er så rent. Velger du å gå til brønnen for å hente det, eller velger du å gå til kilden? I brønnen så må du hente deg selv, da må du slite. Du må kanskje fjerne litt fluer og litt rusk og litt rask. Der må du rydde opp, der alle andre henter. Men om du har en kilde, og det er det Jesus tilbyr. Han tilbyr denne kilden til alt. Alt folk. Alt folk. Så tilbyr han noe mer enn at du skal streve for å få dette vannet. Hvordan skal jeg få dette livet til? Jeg klarer ikke å være kristen. Jeg klarer ikke. Jeg får ikke til denne kristendommen. Dette livet liksom, hvor du skal liksom, du må be så og så lenge, og så må du lese så og så lenge, og så må du ha det, og så må du ha det, og så må du ha det. Og det er sånn, du blir så sliten at du vet at jeg får det ikke til. Kanskje du er flink til det her, men jeg klarer ikke. Jeg blir så sliten av å prøve å være en god kristen. Det klarer ikke. Det er kun en som klarer det. Det er Kristus selv, han bor på innsiden. Så han må få leve sitt liv gjennom meg, sant? Og det, jeg la meg imponere, ikke sant? Av sånne som sier at, ja, du skjønner, jeg fikk gjennom bruddet mitt. Åh, det var så sterkt. Åh, hvordan fikk du det? Ja, du skjønner det. At jeg står opp klokken 4 om morgenen, og jeg ber i 3 timer før jeg går på jobb, og jeg tenker, 4 om morgenen, ja. Da er jeg død. Men ok, la oss prøve det. For det funket. Ja. Ja. Men ja, det var kanskje noe vedkommende hadde tro for. Men så igjen, altså, så er det sånn, ja, jeg gjorde det. Jeg sto opp klokka 4. Jeg var så sånn. Og så leste jeg så mange kapitler, og så fasta jeg, og det bare sentrum her, jeg, og ikke han. Ja, gjerninger er en frukt av at du er sammen med han. Men du blir ikke sammen med han på grunn av gjerninger. Han skal være dette oppkommer, denne kilden hele veien, ikke sant? Og den her, altså hvis du visste, hvis du kjente Guds gave, altså ikke bare visste om, men hvis du kjente ham, og kjenne Kristus, og vite hvem han er, vite hvordan han tenker, hvordan han er, hvis du kjenner ham, og vet hva han har å by deg, da vil du be ham. Da vil du ikke spurt alle andre, gi meg det, gi meg det, gi meg det. Da vil du be ham, og han vil gi deg. Han vil gi deg. Ja, som jeg nevnte litt i går, så akkurat vært i Afrika, vært i Uganda, det er ganske voldsomt. Vi hadde 2 svære korsdom, vi var i slum, vi var i landsbyen, det er ganske mye skremmende og ganske mye fattigdom, mye smerte, mye sånn. Og satt jeg der, og så kjente jeg liksom bare, kjære Gud, vi er så tom. Jeg har liksom, hva skal jeg gi disse menneskene? Du har bare øst ut og øst ut og øst ut, så er du liksom på vei bortover en sånn jungelvei, og alt hopper og alt det. Og du kjenner bare, Gud, jeg er så sliten, og så kommer jeg på det som står her.
Kom med på det. Så det som står, ikke sant? Hvis du hvem det som sier til deg, gi meg drikke, så hadde du bedt ham. Og han hadde gitt deg levende vann. Så svarer jo denne dame. Vers 15. Herre, gi meg dette vann, så jeg kan slippe på tørste og gå hit for å dra vann. Og der satt jeg, så tenkte jeg, kan jeg spørre, går det an? Men jeg kjenner min Jesus, så jeg tenkte, Så jeg bare satt der, så bare lukte jeg øya, så sier jeg bare, Herre, jeg tørster, gi meg å drikke. En så enkel bønn. Så kjente jeg hvordan han bare ga kraft. En så enkel bønn. Kjente du Guds gave? Visste du hvem det er som ber? Da hadde du spurt ham, og han hadde gitt. Men du må spørre. Du må spørre. Gi meg å drikke, Jesus. Jeg tørster. Jeg lengter. Salig er de som hungrer. Salig er de som tørster. For de skal fortsette å være sultne. Nei, de skal ikke fortsette å være sultne. De skal mettes. De skal mettes. Denne kvinnen fikk den største gaven av alle. Hun fikk denne kilden til evig liv. Ikke bare frelsen, ja. Men du fikk dette her, at du hadde innlagt vann. Du trengte bare å skru opp kranen. I stedet for å løpe og så sånn, ikke sant, til å begynne å dra og herje og styre på med egne gjerninger, så kunne du bare skru opp kranen. Du hadde innlagt vann. Du hadde det med seg. Du hadde det med når du var ute i byen. Når du løp ut i byen, satte fra seg vannkrukka, det som representerte det du egentlig holdt på med. Du satte fra seg det og løp inn i byen, og du hadde med seg vannkrana, og du hadde med seg spyleslagene, bare spyla Guds vann ut, og vi skal bruke et sånt ord for det han. Du bare lot det som var på innsiden, bare kom ut. Han skulle ikke være Messias. Og de orda hun hadde, de var fulle av den der kraften fra denne kilden som hun hadde fått på innsiden. Så hun kunne sagt bare ABC, fordi at det var salva av Gud. Men i hvert fall, og hun pekte på det, Messias, er det virkelig? Kan det være? Og så kommer de ut til ham, alle sammen, hele byen kom. På grunn av denne kilden som var lagt der inne. Du hadde vett til å be om noe mer. Og du vett til å be om det som han sa og ga tilbudet om. Herre, gi meg å drikke. Gi meg å drikke. Og det er, jeg tenker, hadde hun gjort alt riktig før hun da kom dit til denne brønnen og fikk et møte med Jesus? Hadde han liksom fått ligge i bønn og faste i 40 dager og fått rensa seg og fått rydde opp i livet sitt og alt sammen før hun fikk det? Nei. Et møte med Jesus. Så er han alltid på tilbudssida. Alltid. Jeg ser hva du holder på med, men jeg har noe her. Vil du ha det? Vil du ha det? Og det, jeg tenker, tenk om vi kunne gjøre det så enkelt. Som at vi rett og slett bare går til Jesus. Så som når, ikke sant, når ungene mine kom løpende til meg, så når de var små, det er faktisk fortsatt, men det er gøy. Men jeg synes sånn der, mamma, jeg er tørst. Kan jeg få et glass vann? Kan jeg få noe å drikke? Jeg er sånn, nei, nå må du... Ja. Jeg synes kanskje det at du burde gjøre noen ærne først, og du får ikke. Det er jo liksom ikke sånn, det er ikke sånn, ja, ja, men det er litt mer sånn, ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Du er ikke noe. Og hvordan skulle Gud kunne holde noe tilbake fra oss? Han som ikke sparte sin eneste sønn. Skulle han holde noe som helst tilbake? Det står noe om det, altså, dere har ikke fordi dere ikke ber. Ja, men jeg kan ikke be om det. Jo, det kan du. Du kan be, og du kan be igjen, og du kan be igjen, og du kan be igjen. Fordi at det stander med andre mot den som ber, han får. Den som ber, det er den som får. Den som leter, det er en kontinuerlig. Den som banker på,
Ikke sant? Det så mye man kan på en måte putte inn I det her. Det handler om, selvfølgelig mange ganger så snakker man om at dette her handler om denne hellige ånd. Og jeg kan huske akkurat, jeg hadde en sånn reise. Jeg prøver liksom, mesteparten av det jeg snakker om ting som jeg prøvde fart. Jeg liker ikke å prate til Henrik. Og har jeg ikke erfart det, så jeg veldig klar over at jeg har ikke sett det enda, så jeg strekker meg etter det. Men jeg hadde det her med at dette verset som står I vers 14 da, det kjemper jeg med. For I vers 14 så sier jo da Jesus, det et løfte, ikke sant? Altså, den som drikker av det vannet jeg vil gi ham, skal aldri I evighet tørste, men det vannet jeg vil gi ham, blir I ham en kilde med vann som veller fram til evig liv. Og ja, jeg ble herlig radikalt frelst. Ja, jeg ble døpt I den hellige ånd og talte I tunger. Ja, jeg var for syk. Ja, det skjedde ting. Ja, jeg hadde åpenbaring I skriften. Og ja, til og med etter hvert så prekte jeg. Og jeg hadde, og det var folk bare, du ser alt det her, ikke sant? Men så gikk det en stund. Og så kjente jeg dette her etter. Jeg følte meg tørst. Altså, det sånn åndelig tørst. Det må... Fordi at jeg kunne ha det sterkt på et møte, og det var utrolig, du kjente den hele gang, bare dro på, og så kom liksom, og mandag var god det nå, og så kom etter hvert tirsdag, og så onsdag, og så kjente vi liksom bare... Og så prøvde man liksom febrilsk, som Jesus var, ikke sant? Hvorfor kjenner jeg meg så tung? Hvorfor, hva det her for noe? Skal det liksom bare være av og på, av og på? Det står jo I Bibelen. At jeg aldri skal tørste, hvorfor tørste jeg? Det stemmer jo ikke, for skriften stemmer jo. Og jeg begynte å ransake meg selv, hva feil? Og så begynte jeg å jobbe med det at jeg skulle prøve å finne feilen da, altså sånn feilsøkingssystem. Og da tenkte jeg, det jo ikke noe galt med Gud, og det jo ikke noe galt med skriften. Aha, da må det være noe galt med meg. Det var min logiske konklusjon. Det var det. For jeg hadde mistet liksom den her gleden og driven. Det var liksom, det kom, men det var liksom, men jeg tørste ikke noe. Det er noe jeg ikke har fått tak I her. Det må være noe jeg ikke har. Og så endte jeg da over I gjerninger. Altså, jeg begynte å tenke, ja, hvis jeg bare leser mer, hvis jeg bare ber mer, hvis jeg bare faster mer, går på flere møter, får flere til å be for meg, hvis jeg bare gjør disse greiene nå, som alle disse har snakket om. Kanskje jeg da skal begynne å stå opp klokka 4 om morgenen og begynne å be I 3 timer. Kanskje jeg skal begynne med det. Og så, ikke sant, over I brønnen. Over I den. Åh. Vi må gå på den heteste timen da. Åh. Og enda det, så en liten slurk og sånn, nei, tørst igjen. Ok, en tur igjen. Åh, nye gjerninger, og nye gjerninger, og nye gjerninger. Og jeg holdt på med det her, og Gud brukte meg. Men det var liksom noe I meg. Og jeg snakket med Bjørn om det, så jeg skjønner ikke hvorfor jeg så tørst. Hvorfor? Altså, åndelig, hva det? Og så hører jeg undervisning, sant? Vi har alt til Kristus. Du nevnte jo det I går. Vi har alt til Kristus. Tenkte jeg, kjære vene, nå gjør jeg noe feil om Jesus, og du tilgir meg for at det Altså, for jeg kjente fordømmelse, for jeg tenkte, det står jo at vi har alt til Kristus. Hvorfor har jeg dette her inne I systemet mitt? Og det var sånn som det står, ikke sant, som en hjort skriker etter rennende bekker. Jeg hadde det på innsiden, det bare bygde seg opp, og jeg kjente dette skriftstedet. Den som drikker av det vannet jeg vil gi, han skal aldri evighet tørste. Og jeg tenkte, jamen! Og jeg kjente dette skriket etter rennende bekker. Rennende bekker. Ikke stillestående myrpytt. Men det renner meg vekk. Jeg vil ikke ha liksom, det her, dette her med at jeg, liksom, at jeg stadig gikk der og tok en munnfull her og en munnfull der. Og jeg tenkte, ja, men jeg er jo omstøpt. Hva galt med meg? Men jeg hadde den her, og jeg holdt på med det lenge jeg pratet med han. Jeg sa, det må være noe mer. Og så, liksom, så står det jo, Johannes sier om Jesus, han sier at han skal døpe dere. En hel
og han som stadfester med ild, han som stadfester med ild, alle som kjenner til henne, det var ild. Men jeg tenkte, kjære Gud, går det an å be om ild? Jeg har jo fått an til Kristus. Jeg kan jo ikke be om det. Men hvorfor tørste jeg? Hvorfor tørste jeg? Hvor ild? Og så begynte jeg å høre vittnesbyr om folk som hadde blitt fylt, altså blitt døpt I Guds ild, deres kjærlighetsild. Jeg hadde hørt om mennesker som hadde fått, altså ble opplevd Guds kraft så voldsomt at livet var så enormt forandret, jeg tenkte. Jeg tørster. Jesus, jeg tørster. Jeg kjente den her. Hvordan ber man? Jeg visste ikke hvordan man skulle be. Fordi jeg kjente at jeg måtte ha noe med, men jeg visste ikke hva jeg skulle be om. Så jeg litt usikker på, skal jeg be om dette med ild? Kan man det? Ikke det til tom, da? For jeg tenkte, for du har en ild som til tom, men så har du den ilden som til rensing og lutring. Den ilden som virkelig som gjør at du har brennende hjerter. Den ilden som Moses måtte innom før han kunne ut og fri ut folket. Den ilden som bare stadfester Guds nærvær. Den. Og da den her som en hjort skriker. Du vet at når en hjort skriker, jeg vet ikke om dere har kanskje hørt hvordan en hjort skriker, det ikke pent. Det ikke liksom, å kjære Jesus, hva må du måtte tro om du kanskje vil møte meg da? Nei, det noe innenfra det dype av det hjertet som bare sånn, Gud, jeg må ha det, jeg må ha det, jeg må ha noe mer, jeg må ha det, du må gi meg det, jeg vet ikke hva jeg ber om, men jeg må ha det. Du bare roper inni deg, du har ikke perfekte bønner, det bare noe inni deg som bare, hjelp! Og det der som bare øker og øker, og når hjorten skriker etter rennende bekken, det så hjorten, altså kanskje hvis du har sett det på naturprogrammet, så når hjorten leiter etter vann, så roper han ut, og så lytter han etter ekko fra vann. Det det ropet er. Hvor ekko fra vann? Ikke den retningen. Ok, den. Og så ekko fra vann. Og så det dette ropet, det kommer for å finne vann. For å finne kilden, for å finne det. Bibelen, den forteller deg veien til han. Det at du må rope ifra ditt dyp av ditt hjerte, og la dette få lov til å bare komme ut her. Jeg tørster! Gi meg å drikke! Og jeg lengta, og jeg ventet, og jeg visste ikke, fortsatt ikke hvordan jeg skulle be, men jeg bare kjente dette her ropet ifra min ånd. Ingen fysisk fin, flott bønn som du kan finne I en eller annen bønnebok, og takk og lov for bønnebøker. Men jeg kunne ikke finne den bønnen som bare uttrykte det jeg hadde på innsida. Så kom jeg til et sted. Alle lurer på hvor det igjen. Dere vet sikkert kanskje hvor det enn det heter Ballangen. Bitte sted. Så tre stykker der. Menigheten var meningen skulle legges ned. Så det noen som sa det at kanskje vi bare skal dra dit og bare velsigne og be. Bare være sammen med dem og bare be. Be for bygda, be for sted. Så fikk jeg lov å være med. Men vi var der sånn, så var det bare en haug med folk fra overalt som bare kom og bare samlet oss der og bare ba sammen. Det helg liksom, bare ba sammen og velsignet de tre som satt der. Det kom liksom ingen andre enn det. De hadde holdt på sånn I et år. Eller var det to? Ja, I hvert fall. De hadde holdt på lenge. Bare ba vi der og ba og så videre. Så han hadde lite av det jeg om at det skulle bli svaret. Det skulle bli min drøm. Det skulle bli min kilde. Fordi at plutselig en dag, nå står jeg og preker I Ballangen. Og så kjenner jeg mens jeg står. Der sånn, du må stå fast da, for der har det ikke sånn tings. Og mens jeg står der, så kjenner jeg under den der prekestolsaken, så kjenner jeg, I all verden har de satt på en radiator under prekestolen, tenker jeg. Det greit, det I Nord-Norge, men dette spesielt. Jeg kjente hvordan det var liksom noe som
altså, du vet, hvis du står over en radiator, så kjenner du den der varme, de der baljene. Og jeg kjente det slå opp, og jeg tenkte, uff, det var noe veldig. Ikke sant? Men jeg forstod ikke. Jeg forstod ikke hva som var i ferd med å skje, for det var jo som hvilket som helst annet. Altså, jeg hadde vært her, jeg hadde prøvd, vi hadde bedt, vi hadde, det var ikke noen forvarsel, det var ingenting som kunne liksom, men jeg hadde hatt et der rop. Kjente du utskapet? Visste du? Jeg greier til slutt å bli ferdig med denne preka, og jeg synes at det var fryktelig varmt og veldig ubehagelig. Jeg hadde til og med sminke på, og jeg sleit og litt med det, for når du svetter, så blir jo det litt av maska faller jo. Men i hvert fall, så steller jeg meg liksom på siden, da, og tenker, kjære, dette her var voldsomt. Og greier en til slutt å avslutte på en grei måte. Og så kommer ettermøte, og ettermøte går liksom sin gang. Så vi ferdige. Og så låser vi døra. Setter vi på låsen. La vi musikken til bevegelsen. Så setter jeg meg bare bak i salen, og så tenker jeg liksom, jeg hadde ingen anelse av hva som egentlig foregikk. Men da var det bønnesvaret på gang. Bønnesvaret var på gang, og jeg ante det ikke. Men det var noe som var gjerne etter at møtet var over. Da jeg takk og lov at jeg ikke skulle hjem til nyhetene. Altså. Takk og lov at jeg ikke hadde en Hotel Cæsar eller et eller annet jeg måtte hjem til. Takk og lov at jeg hadde muligheten til å bare være der. Måtte la Jesus få den tiden. Og da var det sånn at da plutselig så, liksom, hvis jeg sitter der sånn, så skjer det ting, jeg legger hendene på vei, jeg blir fullstendig løst ifra, jeg har vært noen greier i 10 år, og alt mulig, og jeg forstår ikke hva som skjer, for jeg tenker, hva gjør verden? Jeg reiser meg opp, jeg sier, jeg står til forbund, jeg går imot, og jeg rekker ikke bedre å løfte handen, og bare bam, så går jeg rett i gulvet, og jeg tenker, åja, det var spesielt. Men så stiller jeg meg opp, bakkerst i salen. Ingen bak for meg, ingenting. Og da kjente jeg det her. Jesus, jeg tørster. Jeg tørster. Gi meg å drikke, jeg tørster. Jeg tørster, jeg må ha noe mer. Det må være noe mer. Om jeg så må stå her til morgenen, du må gi meg hva du nå enn er jeg må ha. Jeg skjønte ikke hva jeg måtte ha en gang. Jeg sa, du må bare gi meg det. Du må la meg, for jeg dør hvis jeg ikke får lov til å få noe mer. For jeg orker ikke å gå og liksom bare leve på en måte fra møte til møte og bare preke fine prekener og bare liksom være en sånn flink predikant da. Jeg har jo gått bibelskole, jeg kan jo dette. Innledning, 3 punkter, avslutning. Mens jeg står der sånn, steller jeg meg opp. Steller meg opp, jeg tenker jeg skal ikke dette, så jeg steller meg opp. Skikkelig vikinglys. Låser kneet. Ikke nå. Står jeg her, om jeg så skal stå til morgenen, hvor må jeg ha? Og det jeg tenker, kan du kreve av Gud? Ja, jeg tror faktisk begjær av meg, sier jeg. Begjær av meg. Ja, faktisk. Jeg tror du får lov. Og jeg kjente at jeg var i min fulle rett, og jeg sto der, og så løfte jeg hendene, og så bare sier jeg, Jesus, nå må jeg ha hva det enn er. Det var ikke noe bra bønn engang. Og når jeg står der, innenfor Gud, bakerst i lokalet, jeg bryr meg ikke meg om hva de andre holder på med, jeg vet ikke, altså hvis de hadde prøvd å flytte på meg, så vet jeg ikke helt hva jeg hadde gjort for noe, men i hvert fall, jeg sto der innenfor Gud, og jeg sa at jeg flytter meg ikke, ikke før du gir meg det, jeg slipper deg ikke før du velsigner meg, jeg gir meg ikke før du gir meg det, for nå må jeg bare ha det, jeg kjente hvordan det bare buldret på innsiden, at nå må jeg ha det som jeg trenger for liv og tjeneste. Mens jeg stod der, så kjente jeg at noe begynte å skje på toppen av hodet. Det var sånn varm olje, eller honning. Det var liksom sånn som noe som på en måte, du får assosiasjoner om liksom salvelse som flyter ned over Arons skjegg, ikke sant? Men dette var på innsida. Dette var på innsida, og det gikk sakte. Og jeg kjente denne varmen, og jeg kjente at jeg ble litt ør i hodet, og jeg tenkte, Og jeg tenkte, jeg begynte liksom å gå gjennom arkivet da, på skriftsteder, for jeg tenkte, ja, skal det nå være bibelsk, jeg skal bare sitte på deg, Jesus. Men jeg kjente hvordan
ble det stilt. Og så tenkte jeg, var det alt? Jeg tenkte, nei, jeg står, jeg skal ha, jeg skal, du fyller mitt begre, så det flyter over. Så jeg sa, mer. Mer, Jesus, jeg må ha mer. Jeg kan ikke gå herifra med bare dråper. Jeg klarer ikke bare noen få slurker av din herlighet. Jeg må ha mer. Og jeg sto der, og jeg kjente etter hvert som jeg insisterte, etter hvert som jeg var tydelig og sa det, at vet du hva, om jeg så må dø her hvor jeg står her til du fyller hele meg. Jeg bryr meg ikke om de andre rundt meg. Jeg gir meg ikke, jeg gir meg ikke. Om du ber meg, så vil jeg gi deg. Og han fylte denne tunge nylag, som sånn, jeg kan ikke forklare det. Det på en måte, det er som varm olje, det er sånn, og det gikk liksom så, en sånn tyngde av hans herlighet. Som bare fylte hele kroppen min, helt ut i fingertuppene, og etter hvert nedover og helt ut i beina. Hele veien ut, og jeg kunne kjenne denne herligheten, og jeg sjekket det etterpå, for jeg måtte jo finne ut om det var bibelsk. Og der står det om denne herligheten som fylte tempelet, sånn slik at presten ikke kunne stå og gjøre tjeneste. Denne doxa, denne kavod, denne Guds nærvære, når Gud kom og fylte tempelet, og vi er et tempel for den hellige ånd. Og han fylte så at det var nesten umulig å stå i det nærværet. Men og etter en liten stund så kjente jeg at knærne mine begynte å gjette, og jeg gikk, og knærne svikta, så jeg havna ned sånn halvveis på kne. Men så karret jeg meg opp igjen og sa, yes, siste dråpen! For jeg tenkte, jeg går ikke før du gir meg så mye du kan klare å putte inn i denne kroppen, for Solfrid klarer ikke å leve dette livet hvis ikke du gir det jeg skal ha. For jeg klarer ikke lenger å leve bare fra søndag til søndag, fra herlighet til herlighet, og bare så fort noen du liksom legger hendene på meg, og så er du ferdig med det, og så går du hjem igjen, og så er det på igjen. Jeg orker ikke det. Jeg må ha denne kilden som springer fram til evig liv. Det må være en sånn kilde som bare springer fram og springer fram og springer fram, sånn at du ikke må gå der og herje for å få dette opp, og da må jeg bli som gjør det med meg, det med det. Men du kjenner at inni deg, så du skrur på kranen, og så har du det. Ikke sant? Ja. Det er mer med Jesus. Det er alltid mer. Altså, det er, han fyller ditt beger så du flyter over. Ikke bare litt bomskrap. Sånn at du heller opp litt, og heller opp litt, og heller opp litt, så du klarer en dag til, og en dag til. Nei. Og når du har grums i livet ditt, da, når han fyller det begeret, så flyter det opp til overflaten, og så er det bort. Jeg hadde ikke noen bekymring. Jeg hadde ingenting. Jeg var bare tom. Jeg kjente hvordan Guds ånd bare fløyt i kroppen på meg, og jeg ønsket ikke noe annet enn å bare være sammen med Jesus. Jeg hadde ikke en bekymring i livet. Jeg tenkte jeg skal bare være sammen med Jesus. Det er ikke noe annet jeg vil ha. Jeg viska Jesus, jeg sang Jesus, jeg sovna med Jesus på leppene, jeg våkna med Jesus på leppene. Det var bare en tilbedelse, en lovprisning. Og jeg kom i menigheten som jeg var i, og når jeg var der sånn, så tenkte jeg, å kjære venn, må vi sitte og ha sånne menighetssaker nå, for dette her er jo bare så kjedelig. Jeg satt på hendene mine og tenkte, kan jeg få slippe ut her, for jeg må bare være sammen med Jesus. Kan jeg få lov å ligge på mitt ansikt innenfor Jesus? Kan jeg få lov å bare være sammen med han, mitt hjerte elsker? Takk, Jesus. Han. Så begynte jeg å fortelle. For vår oppgave er å fortelle om det vi har sett og hørt. Og jeg begynte å fortelle, og jeg husker hva jeg skulle preke. Jeg hadde bare enda ikke helt på netta, for jeg tok på 3 uker før jeg liksom kunne stå ordentlig på beina. Og så kom jeg til en menighet, en nylig menighet, bare noen få eldre mennesker som satt og hadde bedt trofast i så mange år. Og mens jeg står og forteller dette her, så er det en mann som reiser seg opp og begynner å komme gående imot meg. Og jeg tenker, kjære venn, har jeg gjort noe galt nå, tenker jeg. Men han kommer imot meg, og så er predestolen litt sånn høy, og så kommer han liksom opp sånn. Så setter han fingrene oppå, liksom oppå sånn. Så ser han opp på meg med de nydeligste brune øynene. Han er forresten fra Finnmark.
ser på det som bare, ja, hva er det for, liksom? Ja, jeg må ha det. Jeg må ha det. Jeg må ha det du har. Jeg må ha det. Han forsto at han trengte noe mer. Han forsto, han har gått med Gud i mange år, men han forsto at han trengte noe mer. Han forsto det, og jeg tenkte, kjære Gud, må du gi ham det? For jeg kan ikke gi noen ting, men du må drikke selv. Du må drikke selv. Vi kan be for ham med hverandre, og Gud kan treffe deg, og Gud kan fylle deg. Men du må la det ta den tiden, for vi er alt for kjappe. Amen. Men vi trenger. Hvis du kjente Guds gave. Kjente du Guds gave. Og hvis du visste hva han tilbyr deg. Han tilbyr deg noe mer. Det er liksom, enda er det slutt, brisje Gud. Det er mer. Liksom salme 23. En profetisk salme om det vi lever i dag. Hvor det står også, det står alt dette nydelige, men det står det at du salver mitt hode med olje. Mitt beger flyter av. Halleluja. Bare mer og mer og mer. Han salver ditt hode med olje, og så flyter beger av. Og det er, jeg må fortelle. Det er mer å få. Vi må fortelle om dette livet, om dette her, at om du tørster, om du hungrer, så står det salig er de. For de skal mettes. De skal mettes. Jeg tror at om du har en sånn hunger i deg, om du har en sånn lengsel i deg, om du kjenner at det roper på innsida, er bare sånn at du kjenner at du føler som den der som denne hjorten som bare skriker, så er det Gud som har lagt det der. Og når Gud har lagt det der, så svarer han på det. Det har vært så kraftig, fordi at ja, jeg fikk den olja, men jeg fikk også ilden. Jeg fikk også ilden, som gjorde at jeg brenner, men jeg brenner ikke ut. Jeg brenner ikke opp. Jeg er ikke utbrent, jeg har ikke utbrent skader, ingen noe som helst. Eneste problem jeg har noen ganger er hvis jeg legger hendene på dem, så hender det at de har røde merker. Og jeg lover ikke. Jeg hadde her for å på Sokland, da var det en kar. Han kom da dagen etter å vittne, og så sier han at han fortalte hva som hadde skjedd, ikke sant? Og så var det var jo jeg som hadde lagt handa på ham, da var flere andre som hadde bedt om det var jo Jesus som hadde fulgt. Det var jo ikke jeg. Men i hvert fall så kommer han og sier at «Hørte, jeg så meg i speilen i dag, jeg måtte vise det til kona, jeg har snart rødt merke her, og det er ikke borte!» Og jeg tenkte, oi, så dødelig våpen, tenkte jeg derfor. Kanskje vi skal være litt forsiktige, vi leker ikke med ild. Og hva er hensikten med det? Ingen anelse. Men han var salig. Han var så glad. Han var så glad. Og for ikke så lenge siden så var det et sted jeg var, og da var det en dame som stod til forbønn, og jeg ante fred og ingen fare, og hun var barn, det er egentlig helt totalt uvesentlig. Så følte jeg bare liksom hvordan Jesus sier at det, liksom, i det jeg kommer så tar jeg handen min, og så bare legger jeg handen min på brøstet sitt. Så tenker jeg, ok, greit. Så bare påkaller jeg navnet Jesus. Ikke noe annet vi skal gjøre, vi trenger ikke å be så fine bønner. Vi påkaller Jesus. Og hun er en sterk bønnekvinne, en sterk kvinne med Jesus i det hele tatt. Og når hun er ferdig med å be, så ser jeg til min store forskrekkelse at hun har et svært rødt merke etter ham. Og jeg tenker, oi, så jeg spør, gjorde det vondt? Jeg blir så litt enkel og nei da. Nei. Det var der, jeg tror det var der i over et døgn, og her om et par dager, så hadde jeg dette merket med påminnelse om at Gud hadde berømt meg. Det er kraft. I navn av Jesus. Det er kraft som er tilgjengelig. Det er en kraft som er så tilgjengelig for alle. Om du ber meg. Om du ber. Ikke om predikanten ber. Men om du ber. Men om du tar deg den tiden, for det kommer en tid, og det har folk sagt hele tiden, men vi vet at timeglasset renner ut. Vi vet, vi ser profetiene er blitt oppfylt. Vi ser at tiden er nær. Vi hører budskapene som sier, og Jesus sier klart, jeg kommer snart, jeg kommer meget snart. Gjør dere rede, gjør dere klare.
Og de som skal være med hele veien ut i den siste tida, de trenger å bli fylt. Så begeret flyter over. Og det er snakk om å bli fylt. Den ene gangen jeg snakket om her, det var bare inngangsporten til en reise hvor Gud har fylt og fylt og fylt og fylt. Jeg skal ikke ta det nå, men jeg var på en konferanse som, hvor jeg bare opplevde at Gud bare fylte på, fylte på, fylte på hele veien. Og egentlig så har jeg hatt en tjeneste der jeg var sånn forbedret, så jeg skulle egentlig, men Gud bare brukte alt han, fordi at jeg er så åpen. Jeg tenker, ja, jeg har ikke noe filter når det gjelder han. Hvis han kommer nå, så vil jeg ha det. Så i hvert fall så gjennom det, så ble jo det veldig spesielt hele konferansen. Det var ikke det at konferansen var sånn. Men så tenkte jeg, nå var jeg ferdig, tenkte jeg, kjære Gud, dette må jeg brukes til nå. Du kan ikke bare komme og fylle meg for at jeg skal si, åh, jeg ble så herlig fylt. Det er jo for å velsigne andre. Det er jo for at vi skal forløse ting i andre mennesker. Og da dro jeg nesten rett ifra den konferansen, så dro jeg opp til Lakselv. Og når jeg kom til Lakselv, så visste de ikke helt hva de hadde fått i hus. Vi hadde aldri vært der før. Og så begynner jeg å preke og fortelle og snakke, ikke sant? Og så når vi kommer over i ettermøte, så rekker jeg ikke mer, nesten mer enn å si navnet Jesus. Så er det en dame som blir nærmest kastet bakover av Guds kraft. Og det er noen som bare fyker ut av og blir totalt helbredet. Og det er folk som, det var ikke så mange på det møtet, men det var altså, det var eksemer som forsvant, det var ryggplager, nakkeplager, diverse forskjellige ting som bare forsvant, bare helt sånn, så du ble helt, du ble kjempeoverrasket. Det var ett menneske som ikke var frelst som forvillet seg inn der, og det tok jo ikke lange tida, det så lå hun på kne, og ble jo totalt helbredet fra tå til tå. Altså, Guds kraft, det er dette vi trenger for møtene. Vi trenger ikke flinke predikanter. Vi trenger ikke nusselige møteledere eller noe som helst. Vi trenger Guds kraft. Vi trenger Guds ild. Vi trenger ikke bare at predikanten har det, men at hele gjengen har det. Det skal koke over hele. Alle sammen skal ha det. Ikke sant? Så sånn på øvelsesalen så blir alle fylt. Alle. Ja, det var ikke bare apostlene. Det var ikke bare disiplene. Det var 120 der. Var det 120 disipler? Ja. Ikke det. Det var kvinner, det var barn, det var fiskere, det var prester, det var alle slags forskjellige form. Alle ble fylt av den samme ånd. Alle talte i tunger. Alle hadde ild. Alle løp ut på gater. Alle. Amen. Guds menighet skal i regjen reise seg. Hvis du tillater denne tørsten. Slutt å holde den tørsten nede. La dem bare få lov å komme på. Ja. Hvis du visste. Kjente du Guds gave? Jeg vet det er folk her som kjenner Jesus veldig godt. Men det er noe mer. Hadde noen sagt dette til meg før jeg ble frest at det fantes en sånn type liv, så hadde jeg trodd at du tullet. Men da hadde jeg vært nysgjerrig, så hadde jeg sagt, gi meg dette livet. Gi meg av det. Det vil jeg ha. Jeg vil ikke ha religion. Jeg vil ikke ha at jeg skal være flink kristen. Jeg vil ikke ha det der greiene der sånn at vi prøver å gjøre oss gode nok for Gud. Jeg vil ha det at vi faktisk, at så høyt har Gud elsket verden. At han gav. Ja, Jesus. Før vi rakk å gjøre noe riktig. Og frukten av dette livet gjør at du elsker mer. Du ønsker å vitne mer. Du ønsker å be for mennesker. Du ønsker, du klarer liksom bare ikke la være. Fordi det er noe inni der, denne kilden. Den enorme kilden. Som gjør at hjertet brenner. Som gjør at du ikke klarer å stå stille. Og du bare må. Hvor du bare må lese litt til. Det er ikke sånn, det er ikke sånn som Jørgen Strand sier at jeg må lese. Nei, du bare må. Liksom, må. Det er ikke sånn, hva nå må jeg be? Nei, jeg må be. Det er sånn. Kan jeg få lov? Kan jeg få lov med? Det er liksom den der, kan jeg virkelig få lov? Kan jeg få lov med en egen bibel? Kan jeg få lov å lese nå? Kan jeg få kose meg med det? Kan jeg få lov å se? Kan jeg få se din herlighet? Kan jeg få lov å være sammen med deg, Jesus? Altså, alt det her, det er fordi det er en sånn kjelde. Og den kilden, den er tilgjengelig i 24 timer i døgn. Den kilden Bjørn har vært borte i. Han havna i gryta. Opplever Guds kraft. Opplever at Gud møter ham. Opplever at han bare plutselig står på jobben. Og så bare får lov å
opplevelse med den hellige ånd som er ikke så... Det her... En gav. Men du må drikke. Du må be ham. Du må gjøre din del. Det er ingen som bare, så snill mann sa, gi meg det. Det er ikke meg gitt å gi. Jesus sier. Jesus er givende av alle ting. Det er han du vil ha. Så løft blikket og se han i øyet. Se han inn i øyet. Si, Herre, gi meg å drikke. Herre, gi meg å drikke. Og da kan han møte deg akkurat der hvor du sitter, akkurat der hvor du står. Har ingenting å si. Men bare, Herre, gi meg å drikke. Jeg må ha mer. Jesus. Takk at du våker over ditt ord. Men jeg ber om at det som nå er lagt i hjertene av deg, jeg ber om at det bare skal slå gnister. Jeg ber her om at hvis det er noen som har slitt inn med dette med tørsten og prøvd å legge det ned eller begrave det, så ber jeg om at du igjen skal blusse det opp, og du skal la hungeren bare komme. Jeg ber her om at den her ilden som du kommer med, som skaper en frimodighet, som bryter menneskefrykt, som bryter alt som er. Jeg ber om at den her ilden skal igjen flamme opp her i Norsjøen. Her er sånn som dette synet som han nevnte i begynnelsen, med den her søylen av vann som bare skulle sprute rundt på alt, alle denne kilden. Denne himmelske kilden er sånn enormt, Herre. Bare la det komme. La det start med oss, Herre. Start med oss hver eneste en. Takk, Jesus. Jeg vet at det er folk her som har lengta og spurt etter dette kjempelenge og er i ferd med å gi opp. Men Herre, jeg ber om at du skal møte dem helt spesielt. Møt meg igjen, Herre. Møt oss alle sammen, sånn som du vet vi trenger, for vi trenger utrustning for denne siste tida. Takk, Jesus. Hellige ånd, jeg ber om at du skal komme med inn. Komme inn. Kom med inn, hellige ild, rens din menighet, rens din brud. Utrust oss, sett hjertene i brann, Herre. La det være brennende hjerter. La det være brennende i ånden hele veien, Herre. La det bare være sånn, altså enda mer av det som en gang var. Herre, det som var herlig, men vi vil ha mer. Vi vil ha mer. Mer. Herre, jeg ber om at du skal gi oss mot til å be om mer. Koste hva det koster mer. Jesus, akkurat der hvor du er, akkurat der du sitter, og bare løft hjertet ditt til ham. Enda en gang. Og be ham om å få drikke. Du kan få drikke deg uttørst. Siden den gang har jeg aldri tørst. Kan jeg se deg om morsom du er? Shibra da kassando le vieti, obra da sano le ito ricchiceriano, hibra da sadano le vieti ricchideti, moi mamma che taca sceri greti l'amo, hasta la barolita la baranigna mamma, uscio po' coro rubiti nella sassari, hai vana barando resi sede di chi, hai mai alla calasana da cieva sa Gesù. Det er en tydning på denne her. Det er på tide å være lydig. Du som tørster, du skal komme til meg og drikke, for
la una madre bieva, e è passata con lui ci bieva, ancora malando se ci bieva la lamburi, e brava satano bieva sulla vascia del garato, a blaga sono di rivista la baracoloriti, ombra da salvo, io a Gesù. Du har tatt meg av med kjent på deg sjøl og kjent på din fattigdom. Men jeg ser ikke på din fattigdom. Jeg ser ikke hva du føler at du sjøl lever. Jeg ser deg i mine øyne. Perfekt, perfekt gjennom det jeg gjorde for deg. Det er der jeg ser deg. Du er min øyensten. Du er min par. Okay.